Velkommen. Vi skal i den filmen her se litt mer på regnerekkefølge, og vi skal gå gjennom to eksempler. Når vi skal gjøre regnestykker, så er det viktig at de gjøres i en riktig rekkefølge. Noen ganger så har man parenteser. Da må man regne ut det som står inni parentesene før man gjør noe som helst annet. Er det potenser her? Så tar man det som nummer to. Så kan man multiplisere og dividere, altså gange og dele. Og så til slutt så legger man sammen og trekker fra addisjon og subtraksjon. Så denne regnerekkefølgen er man nødt til å følge. Hvis ikke, så kan svaret fort bli galt. La oss se på et eksempel. Vi har 8 minus 2. Ganger 2 pluss 3, minus 8 minus 5, delt på 3. Okay. Nå sier reglene at vi skal regne ut det som står inni parentesene først. Det betyr at vi må regne ut den parentesen her. Den blir 5. Så ser vi også i telleren her sånn. Her står det ikke noe parentes, men når vi har en teller, eller altså en brøk, så vil alt som står i telleren egentlig være inne i en parentes. Og det samme i nevneren. Nå var det jo bare ett tall her. Men i en brøk så er det sånn at alt som står i telleren, det kan vi tenke på som står inne i en parentes, og det samme gjelder nevneren. Så her vil det bli 3 hvis vi regner ut den parentesen der. Ja, da betyr det at hvis vi skriver opp stykket en gang til nå, så har vi da 8 minus 2, og så har vi resultatet av parentesen her, 2 ganger med 5, minus 8 minus 3, det ble jo 3. Delt på 3. Ok, da har vi regnet ut parentesene. Potenser har vi ikke noe av, i hvert fall i dette stykket her, så det venter vi med det. Og nå tar vi multiplikasjon og divisjon, altså ganging og deling. Og da ser vi at her har vi 2 ganget med 5, faktoren 2 ganget med faktoren 5, det blir 10. Og her har vi en brøk, det er jo et delestykke, og vi får 3 delt på 3, og resultatet av det er 1. Så 3 delt på 3, det er 1. Og nå skriver vi opp stykket enda en gang. 8 minus, og så har vi resultatet av den multiplikasjonen der, den var 10. Minus 3 delt på 3, som var 1, slik. 8 minus 10, har man 8 og trekker fra 10, så får man minus 2. Så dette her er minus 2. Og har man minus 2, og så trekker man fra enda 1, så ender man opp på minus 3. Så svaret her er minus 3. Hvis man ikke hadde fulgt denne regnerekkefølgen, så kunne det fort blitt galt, for da kunne man for eksempel tatt 8 minus 2, så tar man svaret der, og så ganger man med parentesen, eller noe sånt, og det ville i hvert fall gitt andre svar. Ja, la oss ta et nytt regnestykke, som er enda litt mer komplisert. Vi har 12, delt på 7, minus 4, pluss, så har vi en parentes, her har vi en potens også, 3 i andre, minus 4, ganget med 3. Så la oss nå bruke reglen for regnerekkefølge, og dette er. Ja, da har vi en parentes her, som vi må regne ut. Den består av en potens, minus et annet tall.
Så vi skal regne ut parentesen. Og når vi regner ut parentesen, så må vi da regne ut potensen først, og så ta svaret der og trekke fra 4. Og 3 i andre, det er jo 9 minus 4. Så alt inne i parentesen her, det blir da 9 minus 4, som er 5. Her har vi også to ledd i nevneren, så da tenker vi også at vi har en parentes her. Og 7 minus 4, ja, det er 3. Ok, da har vi regnet ut alle parentesene, så da sitter vi igjen her med at 12 delt på 3, så har vi denne parentesen her som vi regner ut, da måtte vi ta potensen. Potensen før vi tok addisjon og subtraksjon, så vi måtte regne ut potensen før vi trakk fra 4, og vi fant ut at dette ble 5, og da skal jo dette ganges med 3. Det er sånn. Ja, da har vi en brøk pluss en multiplikasjon, og da sier regnereglene at vi må multiplisere og dividere før vi tar addisjon og subtraksjon. 12 delt på 3, det er 4, pluss 5 ganger 3, det er 15. Og hvis man regner ut det, 4 pluss 15, så får man at det er 19. Da har vi tatt to eksempler hvor bruken av regnerekkefølge er viktig.